Ekstremisme kan oppstå overalt der mennesker møtes og omgås. På skolen, i fritiden, på jobb, på internett. Hvordan forstår vi egentlig ekstremisme i dag? Og hvilken rolle har religion i radikaliseringsprosessen og i forebygging? Og hva kan vi lære av ulike tro- og livssynssamfunns erfaringer fra møter med det ekstreme? Dette er noen av spørsmålene vi tar for oss her på Utøya under seminaret Religion og ekstremisme. Over to dager vil vi samle nasjonale og internasjonale eksperter, representanter og ledere fra ulike tro- og livssynssamfunn, forskere, utdannere og andre med praktisk erfaring fra førstelinjen i møte med ekstreme holdninger. Sammen vil vi dele erfaringer og medvirke til aktiv forebygging av ekstremisme her på Utøya.